Hei, jeg tenkte nå jeg skulle vise dere hvordan man kan lage en firstemt rytmekomposisjon. Og da har jeg et ark foran meg her, og som dere ser så har jeg allerede satt inn nå taktsignaturen i de fire stemmene. Det er viktig at man ikke glemmer taktsignaturen, og denne har jeg da valgt å lage i fire firedels takt. Så kan jeg da begynne å komponere, og da begynner jeg med fjerdestemmen, og den fjerdestemmen den vil jeg at der vil jeg bruke ordet skoleweb.net. Og da vet jeg jo det at ordet skoleweb, skoleweb har tre stavelser og .net har to stavelser. Så da velger jeg å gjøre det på denne måten her. Sånn. Nå valgte jeg å notere dette som dere ser bare med åttendeler. Det er for at det skal være lett å se for dere nå at, at dette stemmer. Se her er det 1, 2, 3 og 4. Så da er det fire slag i denne takten. Og da kan jeg også skrive, da skriver jeg da teksten, skriver jeg rett under noteverdiene der som de ulike stavelsene skal være. Så da blir det altså slik. Sko, le, web, der, og så dot, nett. Skoleweb.net. Så skal jeg da lage en ny stemme, og da lager jeg den, da tar jeg tredje stemme nå da. Da skal jeg ha en annen tekst, og da lager jeg den, skal vi se. Sånn, her har jeg laget en ny stemme, da kan vi se at den stemmer også. Her har vi en, så har vi to der, det blir en til sammen. 1, 2, 3 og 4. Og jeg setter, også her setter jeg da teksten rett under. Og teksten her, den skal være undervisningsfilm. Og så skal vi ha en liten YouTube til slutt. Undervisningsfilm og YouTube. Så trenger jeg to stemmer til. Jeg tar andre stemmen da. Da starter jeg med en halvnote. Legg nå merke til at når jeg skal sette neste note her nå, så må jeg sette den vertikalt på det stedet hvor, hvor det tredje slaget begynner. Og hvorfor må jeg det? Jo, for denne varer jo i to slag. Det er en halvnote. Da, den varer i to slag, så den, her har vi, hvis vi går til fjerde stemmen, så ser vi det kanskje tydeligst. Her er en, og her er to, og her begynner tre. Så det betyr at jeg må sette den neste nota, den, eller tonen, den neste markøren her, den må jeg sette der. Der. Setter jeg den. Skal vi se, og da velger jeg å ha 16 eller her. Skal vi se hvordan dette blir. Sånn. Da har vi da 1, 2. De fire blir jo en til sammen, og den er en. Så det blir 1, 2, 3, 4. Og da stemmer det. Og dere ser også at det stemmer vertikalt, for her har jeg den på tredje slaget. Og fjerde slaget begynner der, og her begynner fjerde slaget, og der begynner fjerde slaget. Så den begynner på samme sted nedover. Ok, jeg må ha en tekst her også. Du finner det du trenger. Du finner det du trenger, Kalle. Så må jeg til slutt da lage en første stemme, og da må jeg gjøre det på samme måte som jeg har gjort tidligere nå, og sørge for da at den går vertikalt korrekt med de andre stemmene. Så da lager jeg en stemme her til slutt, skal vi se. Sånn, se på den første stemmen, da er det en der, de fire blir to, så er det den der som består av en åttende eller to sekstendeler, eller det er også en, så det blir en, to, tre, fire. Her har jeg da markert dette veldig nøye med å sette sammen de tonene som er ett slag hele veien. Og det gjør jeg for at det skal være lett å se hvor slagene står. Og jeg ser også da at første slaget der, andre slaget skal være her, da ser du at det stemmer nedover vertikalt hele veien. Som jeg setter på også da en tekst til slutt i den første stemmen. Så, hold deg oppdatert og gjør det du skal, er min siste tekst i den første stemmen. Så nå har jeg egentlig komposisjonen klar, så det som gjenstår nå er egentlig bare å kopiere dette her i alle disse fire taktene. Så da gjør jeg det nå.
Sånn, nå ser dere, nå har jeg da skrevet hele komposisjonen min, og det eneste jeg mangler er å sette på en titel. Så da kaller jeg denne for, ja, for eksempel skoleweb. Funk. Sånn, og så skriver jeg navnet mitt. Og da er dere ferdig og kan trygt levere oppgave. Hvis noen lurer på hvordan akkurat min skolewebfunk, hvordan den høres ut, så kan dere kanskje få høre det i en film litt senere.